Det er tøffe gamle dame på tur. Vi skulle sitte ved et bål nå, sa du, Tove. Det har vært ærlig. Det er så fint og lyst ute. Det er fullmåne ute, og lyst og stjerner. Men det er så utrolig rått. Lyser i teltet og lyser fra månen. Men så lengter vi egentlig etter å kunne ha en lang kveld med bål, altså. Tida for det nå. Det er tida for det. Men det er umulig der hvor det ikke er trær. Hvis ikke noen har kjørt ut ved, og det har de ikke her. Det er ikke mye ved å finne i høyfjellet, og vi brant ikke bål i går, for vi trodde ikke vi kom til å klare å finne noe. Så har vi vært på tur i dag. Det er noe som noen antagelig har bært med seg. Litt røtter, og så litt sånn småpinner. Ja. Og så har vi funnet en del lav som Tove holder her. Helt knusktørt lav, som vi prøvetente på i sted. Så det har vi tenkt å prøve å bruke som opptenning, for vi har ikke noe opptenning med oss i dag. Sjekk de da. Ah, hva er det? Stormfyrstykker. Det er stormfyrstykkene, ja. Stilig. Ligger i plast. I plast, det er bra. Kiro vil være med. Det ser ut til å fungere bra. Med både stormfyrstykker og lav. Ja, det gjør det. Ja. Bål i høyfjellet, det er ikke så vanlig altså. Det er sjeldent. Men bålplassen her, den var bygd opp på her hvor vi er da. På den er ingen som har fyret opp her. Nei. Den blir jo ikke fin i ved. Nei. Det ser ut til å gå veldig bra det. Da får vi bål en liten stund. Da får vi bål en liten stund. Og fine Toven min har den flotte hatten sin på. Ja. Her har det blitt noe av bålet vårt. Vi er ferdig med å ta seg opp. Skal Tove vise dere stormfyrstykken vi brukte for å tenne det. Vi fikk av Charlotte til bursdagen. Brenner lenge. Så var de oppi der da, så jeg får se på en av de. Se på den fine kartlaven på steinene her også. Det er fint i fjellet, altså. Nydelig. Da ligger de inne i plastikk. De ligger inne i plastikk, disse fyrstykkene. Så brenner de. Nystrøft av fyr der, og så brenner det godt helt ned dit. Helt ned dit, så varer den lenge. Problemet er at ripperten blir godt av og til. Du følger med ekstra rippert. I plastikk for seil. Inni plastikk for seil, altså dette her er. Og da gi Tove og Vilmarksjenta i bursdagsgave. Det var fint. Ja. Sitte Kaja og koser seg ved det lille bålet vårt. Det er oppe i over 1100 meters høyde. Så der er det ikke mye ved å finne. Og vi var heldige da. Dette er noe av det beste jeg vet. Den koser vi vår. Som sagt, dere skulle kjent den gode lukta. Men sånn tørr lav altså. Ja, det var en ny opptenning. Det var en fin opptenning. Veldig bra. Tørt som knusk. Jeg så det. Det virket veldig bra med tørr lav. Reinslav. Ja, det er ikke den vanlige tynne reinslaven. Den her er brei. Ja. Jeg vet ikke hva den heter på sånn ordentlig. Men den var knusktør og fullt av den her hvor vi kjemper. Og det funket veldig greit, altså. Men det er forskjell fra i går hvor vi satt og var så rå. Ja, da var det rått og kaldt og ble litt fuktig på en måte. Ja, men bare et sånt lite bål så hjelper det med en gang. Det kjennes godt. Ja. Høyfjellet er det lov å brenne bål hele året. Ja. Det er jo ikke så rart, for det er ikke noe å brenne. Nei. Hvis jeg hadde bodd der oppe så måtte jeg ha tørka sånn jordtorv da. Ja, det gjorde de vel kanskje i gamle dager. Tørka torv og så brant det. Så samlet de nok. Dere er veldig fine der dere sitter imot lys. Nå ble det skikkelig bål. Det var fuktig ved. Du ser på den ene stokken som er rett ved her, så koker det vann ut av stokken. Du kan høre det på susen også. Ligger veden og koker og tørker seg tørr på bålet, og så begynner den å brenne. Vi får nok brent opp det vi fant opp på fjellet. Høyfjellsbål. Jeg ser en stjerne. Bra. Jeg ser to.
Ser du stjernene i det blå? Hvor er du? Ugla. Kom tilbake da. Det fløy en ugle rett over meg. Den kretset over meg to ganger. Det var fantastisk. I noen halv meters hold. Den er ute på nattjakt. Hallo i uken, det var rart. Ja, sitter jeg her oppe i fjellsiden, for jeg skulle bare tisse, ikke sant? Og så var den her.